Velkommen til Jesusnett og trygg tro. I noen programmer nå så har vi fulgt Paulus i hans liv og i hans forkynnelse. I dette programmet så skal vi ta for oss det kristne fellesskapet. Vi har med oss Anfinn Skåheim, og Helge Skåheim er programleder. Over til Helge. Hvis du vil virkelig være med i samtalen og følge med i hva som sies, så kan det være lurt for deg å ta fram Bibelen og slå opp, spesielt i Romerne kapittel 12, for der kommer vi til å oppholde oss en del. Og så kan du også se hvor du kan studere videre i dette med Paulus forkynnelse. Anfinn, vi har altså snakket mye om hvor viktig det er for Paulus å forkynne nåden alene, og at alt vi har overfor Gud, det er noe vi får ovenifra, det er noe Jesus har gjort for oss. Skal ikke vi gjøre noen ting? Hviler ikke på gjerninger? Nei, i alle fall ikke å fortjene noe for Gud, for alt som skal fortjenes overfor Gud i forhold til han, det har Jesus gjort for oss. Fordi det kunne vi ikke ordne opp i selv. Og det er jo derfor jeg har sitert Luther litt på det området, hvor han sier Gud har ikke bruk for dine gode gjerninger. Og det høres litt drastisk ut for noen, men det er for å si, det er et oppgjør med all religiøsitet og all selvlaget religion. Nemlig ved at du gjør noe som skal fortjene noe for guddom. Det har han sagt at det er rett og slett gjort. Og da er det jo en spør, men da, hva da? Og det ble jo spørsmålet han fikk også. Ja, hva skal gjerningene være godt for? For det er noe også vi, og mange andre, også knytter til all religion. Ja. Kristendom også. Gode gjerninger. Ja, og det er gjennomgående i alle religioner og religiøse retninger. Også i nyreligiøsitet, hva du gjør, opplever, får til av deg selv. Men Luther la jo til nå da, heldigvis, når han sa Gud har ikke bruk for dine gode gjerninger, og det var, men dine medmennesker har bruk for dem. Og dermed så snur han hensikten mot andre. Og det er jo nettopp det som er hovedtanken i det nye livet som Paulus faktisk i alle sine brev beskriver, etter at han har sagt noe om hva de eier i Kristus og nåden alene. Han stopper ikke der, han setter ikke punktum der. Han setter kolon der, for det er der det begynner. Det er ikke der det slutter. Så måten vi lever på er ikke likegyldig? Nei, tvert imot. Det er jo en frukt av det som er nåden og det Gud har gitt oss. Og derfor tar han det videre derifra. Og det er litt viktig å få med seg, altså, for da skjønner han at gode gjerninger, det er å gjøre noe godt for andre, det er liksom hovedtonen i det som faktisk er meningen med Guds åpenbarte vilje, loven også. De spurte jo Jesus om det en gang. Hva er de største bud? Og da er det du skal elske Gud over alle ting, for det er han som gitt deg det som du trenger til liv og salighet. Og så det andre, og det er like stort, sier han. Det er at du skal elske de neste som deg selv. Og dermed så er han altså, har han sagt at kjærlighet til andre mennesker, det er noe du skal formidle ut fra den kjærlighet du selv har møtt hos Kristus. Vi kan nesten også se det i Paulus sine brev. Når vi leser de, så er han veldig opptatt av å formidle evangeliet som vi snakket om i et annet program. Nåden og hva vi har fått av Kristus. Og så er det som om neste del av brevet handler om hvordan vi skal leve. Og et av de brevene hvor dette kommer veldig klart frem, det er jo Romerbrevet, som vi ellers ikke har vært innom enda. Og der skriver han i 11 kapitler, mer eller mindre, om hva vi har i Jesus Kristus, om igjen og på forskjellige vinkler. Og så begynner han det 12. kapittel, slik som jeg nå skal lese. Derfor, altså, det peker tilbake på alt han har skrevet om frelsen i Kristus. Derfor formaner jeg dere, altså oppmuntrer, tilskynder jeg dere, ved Guds barmhjertighet. Altså, utgangspunktet er Guds barmhjertighet og nåde. Det han har gjort for oss, og sånn, ja, hans kjærlighet til oss. Ja, og det han dermed har gitt oss, nemlig et liv. Et nytt liv som skal leves i tråd med det han har gitt, og preget av det han har gitt. Og derfor synes jeg dette avsnittet er kjempebra når han fortsetter og sier, «Bær kroppen fram som et levende og hellig offer til glede for Gud.» Det som han sier, «Det du nå er og har med kropp og sjel, det som er deg,
Det skal du komme til Gud med. Her er det ikke bare snakk om åndelige følelser eller opplevelser eller tanker. Ja, det hele altså, deg. Kroppen. Ja, du vet, i Bibelen skilles det ikke sånn mellom legeme og sjel i den forstand at noe er mindreverdig i forhold til det åndelige. Altså i jødisk tradisjon så er et menneske består ikke bare av en del. Det er både legem, sjel og ånd, og det er en enhet. Du kan ikke skille det Gud sier om det åndelige liv slik at legeme ikke betyr noe. Det er rett og slett kropp og armer og bein og hode og øyne og alt det du lever med i forhold til andre mennesker. Og så er det dette flotte bildet, litt dristige bildet da. Du skal bære det frem som et offer. Og jødene kjente jo dette der, ikke sant, fra offerpraksisen i tempelet, at de bærer frem, og det var et dødt offer, altså slike dyr som ga symbol sitt live som en soning for de som gir det, som skal liksom peke fremover mot Jesu offerdød. Men her bruker han det på en annen måte. Du skal bære det frem som et levende offer. Til Gud. Ja. Se her, nå har du fritt meg fra synden og dom. Nå hører jeg deg til. Nå skal jeg få lov å leve i din kjærlighet, omgitt av din tilgivelse, og inspirert og styrket. Det virker som i vers 2 så begynner han med en advarsel. Innrett dere ikke etter den nåværende verden. Ja, fordi det som er poenget med å komme frem for Gud og som et levende og hellig offer, hellig betyr forresten innviet til en ny setting. Mm. Det skal ha som hensikt at det skal glede Gud. Det har han jo vært inne på andre steder også. Det han ønsker å se noe som gleder han. Og det er ikke våre prestasjoner, men det er det han har fått lagt ned i oss som begynner å bevege seg oss og leves ut. Og det er jo derfor han da må si, som du antyder her i det andre, i det neste verset, innrett dere ikke etter den nåværende verden. I den forrige oversettelsen stod det «La dere ikke prege av den nåværende verden». Det er kanskje nesten litt bedre. Hvorfor? Jo, for det er vi som skal prege den nåværende verden. Det skal gå den andre veien. Nemlig. Jeg sier av og til noe av det verste jeg hører om kristne, det er at når de sier «Dere kommer jo etter dere også», i en sånn annen måte å leve på som verden ellers setter pris på, vi er ikke kalt til å komme etter, vi er kalt til å gå foran og vise det nye livet. Det er det han i resten av kapitlet vi kommer tilbake til ønsker å si. Og derfor, la dere ikke prege eller innrette dere ikke etter den nåværende verden, alternativet, men la dere forvandle. Det står ikke forandre. Forandre, det er noe som er utenpå. Forvandling er det som skjer innenfra, som slår ut. Hvordan ved at sinnet, altså personlighetens sentrum, kan gjerne si hjerte, forandres, eller fornyes. Og her kommer det nye inn, i måten han uttrykker seg på. Og dette er helliggjørelsen egentlig, som han beskriver på denne måten. Og som fører til, og det blir jo det neste da, så dere kan dømme. Om hva? Jo, hva som er Guds vilje. Ikke sant? Hvis du lar det prege av den nåværende verden, så dømmer du ut fra hva som er andre menneskers vilje, eller hva som er inn i tiden, eller hva som er politisk korrekt. Følger med flokken. Da følger du etter. Nei, det må du ikke gjøre. Det skal skje en indre forvandling som viser noe nytt. Og det er det som han definerer her som Guds vilje. Og det er tre ting han nevner. Det ene er det gode. Og det er et ord som på gresk betyr det som er godt for andre, altså det som er gagnlig for andre mennesker. Det andre er det som er til glede for Gud, altså han som er glad også i dem som vi kanskje ikke er glad i. Altså det er et liv som sprenger disse vanlige grensene, fordi det er Guds kjærlighet som skal demonstreres, og ikke vår i og for seg, for den er begrenset. Og det siste er det mange som har stusset på, det fullkomne. Altså, finnes det? Ja, det finnes jo hos han da. Ja. Og du kan jo si på en måte at så sant vi det som kommer frem av hans inspirasjon, det er jo fullkomment. Men det greske ordet betyr jo, og det er litt rart at det ikke er med oversettelsen, for det betyr egentlig det som henger sammen. Altså det som har mening.
det som viser seg å ha en struktur som gjør at livet har mening og sammenheng. Målet med sånn nytt liv eller disse gode gjerningene, det er altså at en kristen, en som tror på Jesus og tatt imot det han har å gi, skal prege verden og påvirke verden i etter ja. Guds vilje? Ja. Altså, vi skal være på offensiven, for vi har noe verden trenger. Mm. Guds kjærlighet, forsoning, tilgivelse, en ny vilje til å tjene andre. Er denne Guds vilje så annerledes enn det verdens tanker er da? Ja, utgangspunktet er helt annerledes. Det er klart at veldig mye av det som skjer mellom mennesker som ikke har denne troen, også er også godt. Det er rett og slett fordi vi alle, uansett om vi tror på Gud eller ikke, er skapt i hans bilde. Vi er skapt til en relasjon som er lagt ned i oss til Gud, og derfor vil veldig mange mennesker som umiddelbart tenke gode og riktige ting. Men når dette ikke skjer i forhold til Gud, så har du ikke den korrigeringen og den hjelpen til å skjønne hva som er godt i enhver situasjon. Men det er det han vil si. Da kan det lære Guds vilje å kjenne og bli ikke forstyrret av alle andre slags viljer. Hvis vi leser kapittel 12 i Rombrevet, og hvis dere også har en bibel oppe, så vil du se at han med en gang også begynner å snakke om et fellesskap av kristne. Ja, og det er også et annerledes fellesskap enn det vi vanligvis har, for fellesskap er ofte preget av at vi har felles interesser, eller felles kjemi, eller slektskap og så videre. Men dette er nådens fellesskap. Og derfor så er han veldig opptatt med å si, ikke at dere skal konkurrere med hverandre, hvem som er frommest og best, men han på en måte beskriver forskjellene. Fordi hvis vi har enhet i Kristus, så kan vi være forskjellige. Og det er en fordel. Og derfor begynner jeg på en nesten sånn, veldig sånn sterk måte når han skal begynne å snakke om dette her. Hvor han snakker ved den nåde jeg har fått. Nå skulle man tro at det kommer enda et evangelisk budskap, og det gjør det jo. Mm. Men det er litt annerledes. Den nåde jeg har fått, så sier jeg til hver enkelt, uansett hvordan du er og hva du er utrustet med, jeg sier til hver enkelt, tenk ikke for store tanker om deg selv, men tenk sindig. Det er ganske interessant. Det står jo ikke at man ikke skal tenke store tanker om seg selv. Det kan man gjøre hvis det er grunnlag for det. Men ikke for store. Altså folk som har for store tanker om seg selv, det er litt slitsomt å være sammen med. Ja. Noen der kan jo komme bort slik av og til. Og det han advarer mot her, rett og slett, er at man på en måte tar seg til rette ut fra sine ambisjoner i det fellesskapet han nå vil beskrive. Husk nå på, dere er forskjellige, det er bra dere er forskjellige, og enhver er like verdifull. Og enhver må ta seg av den oppgave som en får ut fra de gaver Gud har gitt, både menneskelige gaver og åndelige gaver, altså det Gud kan utruste oss med ved sin ånd. Men hvis vi sammenligner med samfunn ellers, så er det ofte kanskje, og det kjenner kanskje alle til, om å gjøre å bli mest mulig lik. At man sammenligner seg med hverandre og føler seg mindreverdig hvis man ikke er lik de som er høyt oppe? Ja, det skjer jo, og mange har erfaring med det. Ja. Ikke sant? Hvis du er i en interessefellesskap, hvis du er i fluefiskenes forening, for å si det sånn, så er det jo, gjelder jo å bli den beste fluefiskeren. Mm. Og slik kan du gå på felt etter felt. Altså, det vil alltid være en sånn driv til å konkurrere med hverandre. Dette setter Paulus et strek over og sier at nå begynner vi et helt annet sted. Og det er nåden. Det er alle står på lik linje i forhold til Gud, trenger det samme, og alt den har er gitt av han, og du trenger ikke å takke deg selv for det, du skal takke han for det. Han oppmuntrer forskjellighet og sier at det rett og slett er en viktig ting. Ja. Ikke bare at, han slår ikke bare det som et faktum, men han slår det, eller skriver om det som et viktig poeng i det fellesskapet bygd ja, på nåde. Ja, og at det er et livsfellesskap når han nå skriver vi har en kropp, men mange lemmer, alle med ulike oppgaver, på samme måte står det i vers 5 her, er vi alle en kropp i Kristus, men hver for oss er vi hverandres lemmer. Altså, nettopp fordi armer og bein er forskjellige,
så fungerer de sammen. Alt kan jo ikke være armer. Tenk om hele legemet bare bestod av et øye, sier han. Altså, det blir helt meningsløst, fordi det er forskjellene som er selve kvaliteten på dette fellesskapet. Og det må man fremelske, og derfor oppmuntre han hver ut fra de forskjellige oppgavene, og det er jo det som kommer etterpå her nå. Og noen er gode på en eller flere ting, mens andre er gode på noen andre ting, og det er gitt av Gud. Ja. Og forskjellen er helt nødvendig. Hvis ikke vi er forskjellige, så fungerer det ikke. Det er også andre ting som preger et sånt fellesskap som er litt annerledes enn det vi får høre i verden ellers. Ja. Det er spesielt det å elske hverandre. Ja, da, det er klart det er, og det er jo det som preger hele denne, det han skriver etterpå her, at de alle skal gjøre sin tjeneste ut fra det som er tjenestens hensikt, og de skal gjøre det med glede, man skal gjøre det med barmhjertighet, som en ønsker å vise hverandre, og denne beskrivelsen av hvordan de forskjellige nådegavene skal utføres, de leder over i det du nå sier, og som begynner i vers 9. For der er det en slags konklusjon. La kjærligheten være oppriktig. Og det betyr ekte. Slik at du ikke leker kjærlighet. Altså, det holder ikke bare med at du sier at du er glad i noen. Du må vise det. Det må leves. Og derfor må man da avsky det som krenker kjærlighet, nemlig det onde. Og hold dere til, eller hold fast på, kan det vel bety, på det som er godt, og elsk hverandre, står det i vers 10, som søsken. Altså, som slike som har samme far. Og søsken er ikke noe du velger. Det får du om du vil det eller ikke. Venner kan du velge. Og det er lettere å elske venner så lenge de er venner. Og derfor er det liksom kjærligheten litt sånn egoistisk, ofte. Men søsken, å elske dem som du selv ikke har bedt om å få, det handler om noe annet. For da må det være en kjærlighet du får, ikke hos dem som du elsker, men hos han som elsker deg. Det blir litt vanskeligere når du kommer lenger ned i teksten, i vers 14, og du begynner å snakke om å ikke forbanne, for det er jo noe vi lett kan ha grunn til å gjøre. Og også ikke ta hevn. Ja, og her er vi inne på det som er helt spesielt med kristen tro. Du finner ikke dette i andre religioner i det hele tatt, det tør jeg faktisk påstå. Nemlig den forestillingen at den også skal elske sine fiender. Altså, de som forfølger. Kan du tenke på mange kristne rundt omkring i verden som har dette helt tett inn på livet? Og så sier han de tilhører, du skal elske disse. Det betyr ikke at man skal like sine fiender, det er ikke det som står, men at man skal elske dem, det vil si vise den kjærlighet mot dem som Gud har vist deg, fordi han er glad i dem også. Det er jo helt umulig. Det er mulig for den som har blitt preget av Kristus. Og det er jo fascinerende å se at når han går videre på det, så siterer han faktisk fra det gamle testamentet, hvor han snakker om at hvis er din fiende sulten, så gi han mat, og er han tørst, så gi han drikke. Og dette er et sitat fra ordspråkene, som jo er en gammeltestamentlig tekst, og som derfor har en helt annen bakgrunn, slik vi tror da, i en gammeltestamentlig sammenheng. Og les altså ordspråkene 25 fra vers 21, så ser du at i gamle testamentet ligger dette helt spesielle og ekstraordinære, og dette ligger en enorm kraft. Altså den kraft som verden trenger. Noen som er opptatt med forsoning, tilgivelse, gå den annen mil, vende det andre kinnet til, vise en annen holdning som skaper forsoning og fred. Verden trenger våre gode gjerninger og det kristne fellesskapet, som er et annet type fellesskap som skal prege verden. Nå skal vi gå over til spørsmål og svar. Ja, velkommen til spørsmål og svar. Det er her vi stiller spørsmålene, og det kan du også gjøre på jesusnett.com. Stille spørsmål og få et svar. Vi har jo nå snakket mer om Paulus, og dere har vært inne på dette med å elske sine fiender, og jeg lurer på hvorfor skal vi elske våre fiender?
Jo, svaret at Gud elsker dem, fordi han elsker alle mennesker. Og hvis vi skal avspeile den kjærlighet som vi har fått av Gud selv, så må det også omfatte våre fiender. Og det er mange kristne rundt i verden som opplever dette som en kjempeutfordring. Samtidig så er det en forestilling du bare finner i kristens sammenheng. Religiøshet, at du skal omfatte også fiender. Det er veldig viktig å si, det betyr ikke at man skal like dem. Altså, det går på det menneskelige plan. Men det handler om å komme mennesker i møte som trenger en kjærlighet som de ikke fortjener. Og det er jo det som skaper forsoning. Og er det noe som trengs i dag, så er det jo det. Vil det altså hjelpe oss som menneske til å gå videre? Hvis vi greier å elske de som gjør vondt mot oss? Ja, det gjør det jo, fordi mange mennesker opplever jo det. Mm. Og hvis man ikke har denne innstillingen, så blir det ofte et kjempeproblem. Og dette kan være til en hjelp for å også legge ting bak seg, som en har møtt hos andre. Fordi en da vender seg til Gud og henter ny kjærlighet fra han, slik at en sier, ja vel, du elsker også disse, jeg skal avspeile det som du har gitt meg. Ja, vi har snakket mye om fellesskap, det kristne fellesskap, og jeg lurer på det, Helge, om det er viktig å tilhøre en menighet. Det er jo Gud som har lagd kirken, og det er et fellesskap som også er en gave fra Gud. Og alle som har mulighet til å komme seg ut av huset og til en menighet, må gjøre det. Og det er helt naturlig for en kristen å være en del av den familien som Gud har lagd sine brødre og søstre. Og det er der vi får opplæring. Det er der vi får dåp og nattvær, og det er der vi får det vi trenger for at troen vår skal vokse. Og ikke minst også, det er der vi får bekreftelse på hva Gud har gitt oss av nådegave og tjeneste. Det kan vi få gjennom dette fellesskapet som er kirken eller menigheten. Da. Så enhver må prøve å ikke holde seg borte, som det står i Bibelen, da, når menigheten samles. Ja. Vi har også et annet fellesskap som heter nattvær. Og det kan jo virke veldig rart, dette med å drikke Jesu blod og spise legemet hans. Det er nesten sånn at vi spiser noe som vi ikke burde spise. Ja, altså her må man lære å forstå et helt avgjørende punkt, nemlig at Gud kommer med sin frelsesgave til oss her. Altså her hvor vi er fysisk her. Og derfor kan vi høre oss frelst gjennom det vi hører med våre fysiske ører. Og vi kan få Guds nåde gjennom dåp og nattvær, gjennom badet ved vann og som er dåpen, og brød og vin i nattværen. Og det er for å si at nå kommer jeg til dere inn i den fysiske verden og gir dere det dere trenger til tro og til salighet. Det betyr ikke det at brød og vin forandres til noe annet. Det betyr bare at i brød og vin så forblir det. Er Gud til stede med sine gaver, slik han alltid er det, helt fysisk, inn i vår verden, hvor vi hører og mottar det han gir ved sin nåde. Vi hører fra gammelt av i alle fall at det var det å være bra nok og kristen nok til å kunne gå til nattvær. Må man på en måte være veldig god for å kunne gjøre det? Jeg holdt på å si nesten tvert imot. Altså, poenget med nattværen er jo at du får det av nåde, og det er en slags fysisk demonstrasjon av det vi har snakket om her. Nemlig den som i seg selv ikke har noe å stille opp med overfor Gud, mottar alt det du trenger fra Gud. Ved hans nåde, ved brød og vin, som er det Gud møter oss med også på denne måten. Og verdighet, den verdigheten er det Jesus som gir oss. Ved at vi går, og er det noen som trenger denne måten å motta Guds nåde på, så er det de som sliter med sitt liv, og som har vanskelig for å tro at det holder det de er i seg selv. Men det skal de slippe, de skal ta imot. Ja, det var det vi hadde i Trygg tro i dag. Takk for oss.